Ok, dere. Se på det her. I dag skal vi ikke unboxe bare ett headset, men to. Og da jeg så dette headsetet på hjemmesiden her, så ble jeg helt fra meg av glede, fordi det ser så sykt bra ut. Astro A30 er et trådløst headset som gir en ganske smooth gaming-opplevelse. Du får med oppbevaring til headsetet, som er ganske perfekt om du skal ha det med på LAN eller til en venn, eller om du bare vil ha det med på jobb eller skole. Som du kan se er det et sykt fint headset som kommer med ganske behagelige puter og en justerbar hodestrap, så du kan bruke det lenge uten at det blir ukomfortabelt. Tagsene på øreklokkene, de kan du tilpasse, så hvis du vil ha et annet design, kan du bare bytte de ut. Med 27 timers batteritid kan du game lenge uten å lade de, og du kan game helt uten lag med 2,4 GHz dongle. Og via Logitech G-appen kan du enkelt gjøre dine egne justeringer. På siden har du mange multifunksjonsknapper, så du raskt kan øke og senke volumet. Mikken kan du enkelt ta av dersom du ikke bruker den, og headsetet er også innebygd mikk som du kan bruke dersom du kobler det til telefonen. Astro A30 kan du bruke til PC, Xbox og Apple eller Android-enheter, og så finnes det en egen versjon av headsetet på hjemmesidene våre som er kompatible med PlayStation. Vi i Elkjøp elsker dette headsetet her, og jeg synes det er helt sykt fint og gleder meg masse til å bruke det. Hva synes du?